Da skal vi ta for oss nummer 6, tegning av rett målestokk og et tegner og skrive ut på rett papirformat. Skal vi se, da får vi inn og se her, hvis vi, det var rett målestokk, her ser vi, der står det skalering 1-1, og da skal vi se at det skalering 1-1 oppe. Hvis vi tar, markerer så den heter rosa, kommer det opp en boks her, der står det skalering 1-1, så da vet vi at det rett. Og her kan vi inn og justere den, så blir han mindre eller større etter alt etter sånn. Men det er anbefalt å bruke 1-1 hvis det er plass til på tegningen. Nå må vi se hva det andre som stod her. Og så har han tegnet og skrevet ut på rett papirformat. Nå må vi se. Da må vi se hva papirformat den her har. Da står det A3. Og hvis dette er A3, så må vi skrive den ut på A3. Og da går vi på Application button. Da tar vi print, og så må vi endre, her står det A4, må vi endre den i, så vi får bytte til A3. Og svar med OK, og så OK, så skriver jeg ut, men da gjør jeg ikke noe da her. Sånn, da var den, og så hvis det skulle vise seg at den her er, du kunne tenkt deg en annen format enn A3 da, da dobbeltklikker en på skiten, og da kan du i background her, endre på enten A1, A2, A3, A4. Nå er det A4. A3 ønsker vi. Da var det.